Pass på at Thorax min er OK. Jeg som brenner på. Men jeg hopper mye tidligere. Er det det? Åh! Mm-hmm. We did it! Yeah, we're okay. Okay. Good luck, comrade. Skal du ha hagla mi? Eller Akon? Akon? I'm coming to take your job, mister. Sayonara. It's the dream come true! Oh, nice. Nå skal at night vision gå, så det er et eller annet fukker greit.